Ja, deilig å være ute, hva? Gaustatoppen. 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 Test, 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 test. Dot, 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 toppen, toppen. Gaustatoppen. Ja. Oi. Det der tristere enn jeg kjører. Å, hei, sa han. Å, nei. Å, for det gikk da. Yeah! Hallo! Iblant så lever man. Og det er ofte når man på Mac'en. 4 av 5 toasters. Test, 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 test. Dot, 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 toppen, toppen. Gaustatoppen.